skikkelig duell mellom Kirkevold og Berg. HamKam holder trykket oppe her. Da har vi Nori. Chipper den på bakerste stolpe. Der da Onsrud. Litt sent ute. HamKam som stadig hatt den største sjansen her. En sjanse var til kamp. Kongsro like utenfor på en dødball. Litt ubalanse bak der hos HamKam nå når Vetlesen kommer. Videre til Mobani som fyrer der. Men der Nordheim. Rett med Engel. Lodde her til Bjørkan skal få en siste mulighet før pause. Bjørkan kommer seg forbi Nori til Pellegrino. Her er Amahl Pellegrino. Blitt pakket skikkelig godt inn I dag, Amahl Pellegrino. Og så den bare opp til powerplay fra Kirkevold. Det ingen her oppe, men vil bare få tid til å gå. Utoverskuddvariant heddes ut. Og det blir vel det siste som skjer. Ja, 0-0 til pause mellom Bodø og Glimt og HamKam. HamKam de kommer inn med en plan. Legger seg ultralavt og satser på kontringer og dødball. God stemning nede mellom Rørne Salater og Jakob Mikkelsen. Vi I gang med akt 2 her. Pellegrino her, svag første omgang, ganske borte med å sette det før. Så dukker han plutselig opp når motstanderen blir slitne. Putter på en 2-3 kasser. HamKam kommer Udahl inn I 16-meteren. Fyller på bra med folk nå. HamKam! Udahl like utenfor! Oi, oi, oi! Det var en stor sjanse. Et lurt løp inn bak fra Udahl. Mannen som ble toppskårer I Obos-ligaen 2020. De sterke tunge I luftrommet der inne, HamKam. Grønbæk prøver å dra seg gjennom. Ikke noen straffespark. Skudd fra Patrick Berg. Det en luriks! Se på Patrick Berg, det var et lurt forsøk til. Vuka kommer seg forbi her, Melgalvis. Nesten hvertfall. Det var god med inn mot Bombania. Der får Glimt Pellegrino I tverrliggeren! For en gigantisk sjanse! Ja, den så jeg I mål, Amahl Pellegrino. Plass, tid, sted og rom når det virkelig gjelder. Så klarer han ikke å sette den fra 4 meter. Det nesten ikke til å tro Amahl Pellegrino, som så sikker I de situasjonene der. Fin ball over til Wembangomo inn I 16-meteren her. Prøvd skudd. Høyt over fra Wembangomo. Blir pakket veldig godt inn der mot Badia. Bjørkan nå inn I 16-meteren. Fint gjort av Bjørkan. Hugo Vetlesen på skuddhold her. Tråkler seg forbi, ut til Buka som firer. Og så Hugo Vetlesen, det en bra chip. Sandberg redder, det ikke over her. Patrick Berg skyter, men Sandberg der igjen. Ja, ah, nå det et bra trykk fra Bodø Glimt her. Det bra trykk på Asmir også, de løftes fram her I publikum med Glimt. Inn fra Patrick Berg nå. Pellegrino I drømmeposisjon. Køller ned mot lengste, det har vi sett før, men ikke. Stilt inn sikt der, han var Pellegrino. Tidligere. Viking, Follo og KFM-spiller Tore Sørås en veldig god ballspiller, Tore Sørås. Patrick Berg på skuddhold. Fyre Patrick Berg. Det ikke for Sandberg. Så det der, og vi sitter og det gjør det! Pellegrino I mål for Bodø Glimt. Blir ikke tatt ut på det norske landslaget, men fortsetter å putte inn mål på Aspmyra. En toppskårer I Eliteserien alene nå, Amahl Pellegrino. Tungt skudd til Patrick Berg. Sandberg må I retur. Har slitt med skuddet til Patrick Berg I dag, Sandberg. Pellegrino, 11 mål på 11 kamper nå. Her Vetlesen mot Pellegrino. Skal vi få ny skåring av Pellegrino? Det får vi! 12 mål på 11 kamper, Pellegrino! Og nå løfter det skikkelig for Glimt her.
å koble på Hugo Vetlesen I enda større grad I andre gang. Der skjer det mer. Se på det her fra Amahl Pellegrino. Det klasse hvordan han vender opp og avslutter. En skikkelig toppspiss verdig den der. Suverent gjort fra spilleren som var ganske iskald I første omgang her. Da hører jeg på Aspera spille det varmer selv om det kaldt I lufta. Zugelj prøver seg. Har I mer enn nok å holde unna her. Holde tempo oppe I samme grad som de måtte gjøre I stad. Grønbæk vil skyte, det gjør han også! Over fra dansken, men det ikke noe dumt forsøk det. Hernandez Foster slår den inn. Bra slått av Hernandez Foster, og nære på HamKam. Det blytungt å være HamKam-spiller her nå. Ligger under 0-2 I pissvær. Aldri får lov til å låne ballen omtrent. Fra Vetlesen, den genial, og nesten 3-0. Involvert. Lekker den helpassningen der. Sandberg, han har hatt en travel kveldsvakt. Så jo Kjetil Nilsen var forbannet på små detaljer da de ledet 3-0 sist mot Vålinga. Mener at de ikke har vært på deres beste denne sesongen. De får gult kort til HamKam. Vetlesen og Grønbæk her, trangt. Vetlesen får det til å se enkelt ut, ute I Adam Sørensen. Tilbake til Vetlesen. Vil gjerne skyte, gjør det også! Perle fra Hugo Vetlesen! Like følsom som et Halvdan Sivertsen I refrengen avslutningen der, og 3-0 til Bodø Glimt. Sein her først, inne og bidrar selvfølgelig. Herlig små tekniske detaljer ute I Sørensen. Så tilbake, og så det en scoring som Pellegrino ville nikket anerkjenne til. En køl I lengste på ypperste vis fra Hugo Vetlesen. Han har hevet seg noe voldsomt I andre omgang etter en svag første omgang, synes jeg. Jonas Enkerud har disse mange late bloomers hos HamKam som debuterte I Eliteserien sent. Ut også med Hernandez Foster. Wembangomo til Vetlesen. Skal det bli mer fra Vetlesen her? Thamsa Zugelj prøver en køl I lengste. Sandberg ikke helt med på den. Så det Hugo Vetlesen som tas av. For en scoring av Hugo Vetlesen. Isak Amundsen kommer inn. Tre minutter lagt til her. Zugelj. Veldig ivrig på å få til noe her, Zugelj. Vil kanskje litt for mye. Siste overtidsminuttet her nå. Sandberg ser om han kan sette I gang Kirkevold. Så sterk krisesituasjon I Kirkevold og kommer seg forbi Amundsen. Skal de få røsteskåring på kampen her, HamKam. Kirkevold utenfor. Det var sterkt det han gjorde I forkant her, målpål. Spilt på 13 klubber, altså Nikita Haiken har vært så mye rundt. Spiller på et veldig bra lag som nettopp har slått HamKam 3-0. Lugget lenge Bodø Glimt, det var 0-0 til pause. Slet med å finne ut av et lavtliggende HamKam-lag.